Hei! Ser du den gule heisekranen bak meg? Du har kanskje sett den før. Den er ganske lett å få øye på hvis man står på Puddefjordsbroen eller ute på Nordnespynten. Eller hvis man kjører i Damsgårdsveien forbi Laksevåg. Vi her på Laksevåg bibliotek, vi kan i hvert fall se den veldig godt. Her nede fra Damsgårdsallmenningen hvor vi bor. En som kjørte ganske ofte forbi den gule heisekranen, det var en som heter Marvin. Og Marvin, han er illustratør og forfatter. Og Marvin, han snakket med barna sine, han og de var med ham i bilen, om den der heisekranen. Og så begynte de å snakke litt om det kanskje var noen som bodde oppi der. Ja. Og så begynte de å lage en historie om Adolf. Og den skal dere få høre nå. Adolf gikk ikke lenger hjem etter jobb. Han hadde flyttet inn i heisekranen på havna. Ingen savnet ham, uansett. Adolf jobbet fra tidlig til sent. Det var ikke så mye annet å finne på i en heisekran, men nesten hver kveld etter at arbeidsdagen var slutt, klatret han opp på taket for å spille på flygelhornet sitt. Folk i byen kunne høre tonene fra hornet, men ingen visste hvor den fine musikken kom fra. Det var 1100 trappetrinn opp til kranhuset. Adolf fikk aldri besøk. Bortsett fra én dag hver måned, når rengjøringshjelpen kom. Den dagen passet Adolf alltid på å ha mye å gjøre. Alle rengjøringshjelpene var like. De maste fra de kom til de gikk. Men en dag kom en ny dame for å gjøre rent. Adolf likte henne med det samme. «Jeg heter Ramona», sa hun. Og så sa hun ikke mer. Alt ble bare rot etter at Ramona hadde vært oppe i kranhuset. Formannen på verftet ringte. «Hva er det du holder på med, kranfører? Du losser feil skip! Er du syk?» ropte han i telefonen. Men Adolf tenkte bare på at det var en hel måned til Ramona kom tilbake. Adolf tok en kulepenn og skrev på det fineste papiret han kunne finne. «Ramona, ingen kvinne er som du. Vil du møte meg på kai 4 ved R324N fredag klokken 19? Vennlig hilsen kranfører Adolf. NB, ta med hjelm.» Sent på kvelden listet han seg ned alle trappene og bortover kaiene til administrasjonsbygget. Der puttet han brevet oppe i den røde postkassa. Like etter angret han. Tenk om Ramona ikke kom? Og hvis hun kom, hva skulle han snakke med henne om? Fredagen våknet Adolf tidligere enn vanlig. På kjøkkenbenken sto nyinnkjøpte nelliker, rullekake og ekstra kaffe. Han tok på seg blådressen og tvers over sløyfa før han gikk ut i styrehuset. Kvelden kom, og det ble stille på kaiene. Kom hun? Adolf speidet mot verftsbakken. Jo, noen nærmer seg kai 4. Ramona! Det er meg! Kranfører Adolf hun ser etter. På kroken hang nellikene, sikkerhetsstropper og et kort med instruksjoner. Han startet opp maskinen og gjorde seg klar til å snu krana mot kai 4. Akkurat da han skulle senke kroken, oppdaget han noe som rørte på seg, ytterst ute på kranarmen. En liten katt klamret seg fast. Den kom seg hverken frem eller tilbake. I alle sine år som kranfører hadde Adolf aldri opplevd noe lignende. Fort kikket han ned på Ramona. Åh, bare hun ville stå der litt til. Adolf klatret ned stigen fra gangbroa og ut på selve kranarmen. Sikkerhetsutstyr fikk han klare seg uten i dag. Langsomt åt han seg oppover, meter for meter. Katten freste og klorte, men Adolf dro den løs og fikk den opp i ryggsekken.
Nå gjaldt det å komme seg tilbake til kranhuset og heise opp Ramona. Men ingen ventet lenger ved kai 4. Det var det, sa Adolf til seg selv. Nå er det bare meg og heisekrana igjen. Han slo av motoren, låste dørene og gikk inn og la seg i hengekøya, uten en gang å smake på rullekaka. Så husket han katten. Stakkars liten, hva i all verden skulle han gjøre med den? Adolf sto opp igjen og slapp katten ut av sekken. Kanskje han skulle ringe til avisen, så eierne kunne finne den? Damen i avisen hjalp han med å lage en liten annonse. Kattunge funnet i heisekran. Spesielle kjennetegn, oransje med hvite poter. Liker å klatre. Det tok tid før Adolf sovnet den kvelden. Han ble liggende og telle stjerner. Både stjernene og jeg kikker ned på menneskene i byen. Men stjernene er mange, og jeg er helt alene. Tidlig neste morgen våknet Adolf av at det banket på døren. Ramona! Han kom seg ut av hengekøya, rettet på den krøllete dressen og åpnet. Utenfor sto en fremmed mann. God morgen. Jeg ser de har kledd dem alt. Mitt navn er Bjørn Tender, og jeg kommer fra avisen. Du har nå kommet til feil heisekran. Jeg må jobbe. Dessuten leser jeg ikke aviser. Ha det! Adolf forsøkte å lukke døra. Men mannen fra avisa ga seg ikke. Og før Adolf lukket døra, var han inne i kranhuset. Jeg hører at de er en helt. Tender dro opp det lengste fotografiapparatet Adolf noen gang hadde sett. Jeg passer bare jobben min, og nå må du gå. Forresten, dette hang på kroken din. Jeg holdt på å krasje i den der nede. Tender flirte og rakte frem nellikene og kortet til Ramona. Adolf tok imot uten å si noe. Takk for intervjuet, sa Tender, og knipset et bilde rett i fjeset på Adolf før han forsvant ned trappene. Det var ingen båter i dokken og ingen ved kai. Adolf tok seg fri resten av dagen. Noe slikt hadde han aldri gjort før. Han fant frem det gamle flygelhornet og klatret opp på taket til kranhuset. Når han spilte på hornet, glemte han alt som var vanskelig. Men ikke denne gangen. Noen dager senere, når han skulle slutte for dagen, fant han en avis utenfor døra. På forsiden var det et stort bilde av Adolf. Han måtte sette seg. Tender hadde skrevet om kortet som hang sammen med nellikene. Der det sto at Ramona skulle få sitte på kroken og bli heist opp til kranhuset. Og at hun skulle få rullekake og kaffe. Nå ler folk av meg igjen, tenkte Adolf. Til og med Ramona ler av meg nå. Formannen er nok rasende for at jeg brukte krana etter arbeidstid. Det var festet et brev til avisen. Det var vel fra ledelsen på verftet. Da fikk han sikkert sparken. Likevel åpnet han brevet og leste. Kjære kranfører Adolf. Jeg leste denne avisa der det står om den store redningen. Jeg er også svært glad i dyr. Hvis du fremdeles vil, kommer jeg gjerne på besøk i kveld. Samme tid, samme sted. Ramona. Adolf sprang inn i styrehuset og tok fram kikkerten. Jammen sto hun der nede! Han kjente at hjertet banket fortere. Igjen svingte han krana over mot kai 4 og senket kroken. Ramona gikk noen skritt tilbake før hun satte seg på plass. Adolf hevet kranarmen rolig og svingte kroken høyt over husene. Han gikk ut på gangbroa og tok imot. Spiller du?
Ramona pekte på flygelhornet som lå på kontrollbordet. Ah, bare til hjemmebruk. Jeg har tuba, men jeg har ingen å spille med. Først må vi ha kaffe. Adolf skjenket opp. Fløte? Nei takk, jeg tar den svart. Ramona smilte. Jeg også, sa Adolf og lukket døra.